Bergen Travpark var arrangør for helgens V75-omgang. Og omsetningen den stoppet til slutt på 14.612.429 kroner. Vi fikk et herlig løp i den første avdelingen. Andre valget, nummer 12, Timianskott, går i en forrykende siste bortre langside. Kobler enkelt grepet på Lukas ut i oppløp og vinner kontrollert for Vidar Hop. Og Lars O. Romtveit har gjort mye riktig med Timianskott. I det siste, i den andre avdelingen, så ser vi at nummer 4 WT Anki Nord, storfavoritten, fikk tet og har ikke sjans på oppløpet mot tredje valget. Nummer 9 View Love, som gjør et kruttsterkt løp fra dødens og vinner som et tredje valg i den andre avdelingen. I den tredje avdelingen fikk vi igjen stifte bekjennskap med en ny Lars O. Romtveit trent hest, nummer 7 Elmer, som vinner veldig enkelt for Tom Erik Solberg. Selv om Hoppa var litt ut av det på oppløpet, så vinner jo hesten med 20-30 meter til slutt. Vinner som et førstevalg i avdeling nummer 3. Så i den fjerde avdelingen, nummer 1 Graffiti, storfavoritten galopperer fra start, kommer ut i banen, ser vi med Lars-Anna Kolle, men ruller over i galopp igjen. Fra lederyggen kommer kjempesmellen, nummer 5 Little Finn K for Paul Buer, og det skreller ordentlig, vinner som en 96-oddser og en tiende valg i V75-4. Siv Emilie Løvold, rett i tet med favoritten nummer 2 Føynland Victor. Kjører en veldig rask siste runde, 25,5 på klokka mi, og vinner veldig enkelt til slutt. I tilleggshesten har ikke sjans til å hente favoritten nummer 2 Føynland Victor i den femte avdelingen. Og i den sjette avdelingen fikk vi et ny kruttsterk prestasjon av nummer 1 Support Vacation, som kobler grepet enkelt på oppløpet og svarer ut nummer 11 Win Me Credit, som nærmer seg siste biten, men Support Vacation og Svein Ove Vassberg, de holder helt inn og vinner som et fjerde valg. I den siste avdelingen, favoritten nummer 9 Dreamplay kommer ut i banen, ser ut som det er i orden for Lars Ranova Kolle. Da ruller hesten over i galopp, og dødenstravene nummer 10 Exercise to Go og Hans Christian Holm, den tar seg av løpet, vinner som et femte valg fra dødens i avdeling nummer 7. Her har vi rett V75-rekke. Nummer 12, Timianskott, 9 View Love, 7 Elmer, 5 Little Fink og 2 Føynland Victor, 1 Support Vacation og nummer 10 Exercise to Go. Den ble vanskelig for alle sammen. 7 rette den går til jackpot på Bjerke neste lørdag. 6 rette gir en utbetaling på 2846 kroner. 5 rette 149 kroner. Rett dagens dobbel, nummer 1 Support Vacation, nummer 10 Exercise to Go. Dagens dobbelodds 100,28. Wow.